Hei alle sammen, dette er Tiggis, og velkommen til en ny video på kanalen. Vanligvis når jeg lager videoer på denne måten her, så har jeg gjerne et manus foran meg som jeg leser av, fordi jeg har litt trøbbel med å formulere ordene mine riktig. I dag så gjør jeg ikke det, og det er av den grunnen at jeg kjenner at jeg er ganske provosert. De fleste av dere har jo hørt om Lev Jensen, eldre karen som har blitt veldig sett på YouTube i det siste, på grunn av hans religiøse tro, og fordi at han sånn skriker høyst når det kommer til spesielt en kristne tro, slik jeg har tolka det. Men det er ikke han i seg selv her nå som gjør at jeg blir provosert. Det som gjør at jeg blir provosert, det er jo de som mobber han. For det som er problemet her er jo at han, eller hvis vi tenker litt mer YouTube Norge generelt, så er det faen meg så mye av det samme, det er faen ikke måte på. Det er vlogging, det er gaming, det er litt musikkvideoer, men det er jo ikke noe som helst som skiller seg ut. Lev Jensen er den eneste personen på norsk YouTube utifra det jeg har sett, som faktisk har greid og gå til det punktet av å faktisk skille seg ut. Og når man ser på da andre YouTubere som lager videoer av han om at han blir kødderingt eller tulleringt eller hva måtte være, fordi de skal ringe han for å få frelsen hans, for å gjøre narr av han, og liksom gjøre det han står for til en ren spøk, jeg synes det blir ufint. I tillegg så har jo han selv laget en video på sin egen kanal der han sier at han faktisk har følt seg mobbet fordi at han har blitt oppringt, og han har fått masse kommentarer og dritt på grunn av hans tro og det som er viktig for han. Og jeg tenker liksom, hvorfor kan vi ikke bare la han være i fred? Nei, jeg er ikke spesielt troende jeg heller, for all del, men jeg har ikke noen glede av å drive og slenge inn masse dritt og møkka kommentarer på YouTube-en da, så hvertfall ikke ringen. Altså, å ringe Levi er jo det siste jeg har lyst til å gjøre. Men det er jo ikke på grunn av at han er en dårlig person, men det er liksom, hvorfor skal jeg ringe han? Hvilken glede har jeg av å gjøre det? Og hvis jeg skulle ha hatt en glede av å ringe han fordi at jeg har lyst til å gjøre narre han eller mobbe han faktisk, så kan jeg selv egentlig bare dra til helvete, fordi da er jeg en taper. Alle som mobber alle andre er tapere. Det er selvfølgelig ikke alt med det Levi sier som jeg er like enig for all del, altså jeg er ikke troende som sagt, men han fortjener å for faen ikke bli mobba så jævlig hardt som han faktisk har. På hver eneste stream jeg ser av han, jeg ser ikke så veldig mye ofte på streamen hans, men i hvert fall de gangene jeg kjeder meg litt og har lyst til å holde på å si, få meg den galskapen hans, men jeg synes det er litt morsomt. Så ser jeg jo i kommentarfeltet at folk skriver jo 666 og masse sånne satans ord, og det er ikke måte på det. Samme som de gjør narr han. Det er ikke sikkert alle gjør det, men det er veldig mange som gjør det. Og jeg husker spesielt når han hadde en stream for ikke sånn kjempelenge siden, da var han ute og drev og skrek ut i en eller annen høytaler. Rett før den streamen var ferdig, så er det noen noen drittunger som står der og spør han om tror du på Satan, kjenner du Satan, eller hva det måtte være. Og han er jo seriøst av seg, så han svarer jo ja, pent og pyntelig på det. Dette her, det er jo hans verden, men disse gutta her, de prøvde jo høyst sannsynlig mer eller mindre å gjøre narr av han. Og det her er det jeg synes er så jævlig patetisk, det er så dumt, altså noen skiller seg ut, og når noen skriker høye, så plutselig så skal vi begynne å mobbe dem, vi skal begynne å gjøre narr av dem, og det er jo faen ikke måte på. Og det synes jeg er opprinnelig ufint. Så folkens, slutt å plage Levi. Han fortjener ikke det. Hvis dere ikke tåler og hvis dere ikke er enige eller liker det han driver med, så er det ikke noe verre enn å bare droppe og dra inn noen kanalen hans. Men det trenger i hvert fall ikke plagen. Det var det jeg hadde å si for denne gangen, folkens. Tusen takk for dere så på. Ikke glem å trykke like og ikke glem å abonner. Og så sees vi i neste vanlig blitt. Ha det bra.